Vi hørte fra Filippenserens brev om å glemme det som er bak og strekke seg ut til det som er foran, jage mot målet, til en seierspris. I Guds rike er det ikke noe snakk om alt eller seier. Ja, det som ligger i de versene der, så ser jeg også klart at Paulus vil at vi skal være fokusert på at det er det som er til slutt, det er den totale seier. Altså, jeg må glemme det som er bak. Hva er det for noe? Alle de små nederlag av noe heis. Det som vi må, det er å se frem til seiersprisen. Det er ikke noe minus at det var noen nederlag som trekker noe av det, så de plukker litt av kransen der, en blomster her. Det har ikke noe med det å gjøre. Sluttresultatet er den totale seier. Og det er det som jeg er litt inne på i disse bibeltimene, at vi har litt lett for å se de prøvelser som vi møter på denne vandringen, som om det skulle være nederlag. Det er ingenting av det som en troende møter på vandringen som til syvende og siste er et nederlag. Alt sammen munner ut i en seierspris. Det er aldri noe snakk om noe annet enn en seierspris. En krone, en seierspris, en ærens krans. Forstår du? Uvisnelig arv som venter oss i himmelen. Inget minus når det gjelder sluttresultatet. Derfor sier han at vi skal sette vår lit fullt og fast i den nåde som blir oss til del ved denne Jesu Kristi åpenbarelse. Jeg bare har lyst til å komme med noen ganske få, hvis jeg skal komprimere det. Fordi at det kan være litt vanskelig å forstå at Jesus hadde et annet evangelium enn det som Paulus forkynte. Nå er det i Bibelen 8 evangelier, la meg endelig si, det er 8 frelsesevangelier i Bibelen, som gjelder hver til sin tid. Det første evangeliet som kom, kan vi ikke bli frelst ved i dag. Det er ingen som kan bli frelst på samme måte som Abel bygger et alter, offrer et lam. Det er ingen som kan bli frelst ved det. Det er ingen som kan bli frelst som Noah ved å bygge en ark og krype inn i den. Det hjelper ingenting. For så det er ingen som de 8 tidsutholdningene som jeg har talt om, hadde vært sitt frelsesbudskap. Loven hadde sitt frelsesbudskap. Gjør dette, så skal du leve. Det som var frelsesbudskap i loven, det var erkjennelsen av at jeg makter ikke å leve sånn som Gud vil. I den gamle skapning finnes det ikke mulighet, der står i Rombrevet 8, at den var maktesløs ved kjødet. Det var totalt maktesløs. Loven var aldri gitt for at man skulle holde den. Den var gitt for at vi skulle erkjenne at vi ikke kan holde den. Det var ikke ett menneske som holdt loven noen gang. Det var kun Jesus. Forstår du? Så derfor kan du si at min oppfyllelse av loven har jeg kun ved å være i ham. Han oppfylte loven for meg. Det er min rettferdighet. Derfor så kan du si at alle disse hadde sitt frelsesbudskap, og det var sin tid og sin utvelgelse. Abel ble utvalgt før Israels folk ble utvalgt, og så videre. Abraham ble utvalgt før folket ble utvalgt. Noah ble utvalgt før Israel ble utvalgt. For Abraham, Abraham var ikke israelitt. Det er jo dette, det gjør så ondt til seg her, Israel. Jeg hadde just et spørsmål i dag i en bok som en av disse har skrevet, en som heter Gordon Tobiasen, han skrev en bok om disse tingene som har forvirret noen, og all ære til Gordon Tobiasen, ikke det jeg sier, men det er så mange av disse tingene som jeg synes jeg blander begrepene, og jeg skal ikke kaste bort tid i kveld på å komme inn på det, men la meg si, Abraham var ingen jøde, Abraham var ingen israelitt, Abraham var en hebreer. Abraham og Isak og Jakob, de var ikke jøde. Sånn som Arvid Berntsen er sånn til å si at vi må takke Gud for Abraham var jøde, Isak var jøde, Jakob var jøde, alle apostlene var jøde, og ingen av apostlene var jøde. De tilhørte andre stammer. Jøder, det er de som kommer fra Juda. For så sier Jesus var ikke jøde. Jesus var ikke fra noen stamme i det hele tatt. Han var uten far og uten mor og uten ettertavle. Så da hadde jeg klinkende klart for, så er vi i hvert fall den eneste forsamlingen som tror på det på den måten. Men hør nå her at det 12-stammige folk, det ble tatt ut fra Egypten. Da de kom der, så var de 72 sjeler. De var ikke noen nasjon. De var en familie med et overhode. Ikke sant? Jakob var deres overhode. Det var en patriarkalsk stammefamilie som kom 72 sjeler som dro ned på grunn av hungersnøden til Egypten. Da de hadde vært der i 430 år, så telte de bortimot 3 millioner. Det er litt uenighet. 2,5-3 millioner mennesker telte de. Med smått og stort. Det er først da at dette folket ble kalt for Guds folk Israel. Og det sier han her, han sier der i 2. Mosebok, bare ta det ganske fort, han sier i det 6. verset i det 9. kapittel, dere skal være meg et kongerike.
av prester og et hellig folk. Han slår det fast igjen og igjen. Han sier Gud tok dette folket ut, sier han. Gud tok dette folket ut. Har det noen gang, så lenge det har vært mennesker på jorden, sier han i 5. Mose på 4. kapittel, så lenge det har eksistert mennesker på jorden, har det noen gang hørt at Gud har tatt ut et folk? Aldri, sier han, har det hørt det før. Men nå tok Gud ut med en røst gjennom den brennende tårnbusken ut av ilden, så tok han ut et folk. Og ut av et annet folk ved prøvelse, ved tegn og undergjerninger, ved krig og med sterk hånd og utsatt om store forferdelige gjerninger, så lønste han det nå med egne øyne sett Herren deres Gud gjorde med dere i Egypten. Taler han til dette folket at de er tatt ut til en spesiell tjeneste. La meg si at da Jesus kom, så kom Jesus til dette folket. Han kom ikke til verdens folk. Han kom til dette folket. Han sa de er ikke utsendt til noen andre enn de fortapte får av Israels hus. Da de prøvde å dra han med på utsiden av grensene, så sa han nei, jeg skal ikke. De ville ha få han med, vet du, helbrede denne serofenikiske kvinnens datter, ikke sant? Han sa, hun roper etter oss, hun skriker, hun roper, hun er desperat. Jesus sa, la henne gå. Jeg er ikke utsendt til sånn som henne. Men allikevel så gjorde Jesus et eksempel der ved å vise at disse hører med i den fremtidige utvelgelse. Så ga han et lite kakelys for liksom å vise at det er en fremtidig utvelgelse også sånne. Og når hun krøyp så langt ned som hun kaller seg en hund, så sa Herren, da skal du få del i den nåden som de på utsiden av Israel skal få en gang i fremtiden. Men du får det på forskudd. For å si det sånn, hun fikk forskudd på den utvelgelsen som vi leser om senere, som Paulus var den eneste som hadde åpenbaring om. Men la meg si at når vi leser, jeg preker om det her en søndag, var ikke, ja, forrige søndag i Grimstad, Lukas 1, vers 30-31, Maria får høre dette fra Gabriel, og se, du skal bli fruktsommelig og føde en sønn, og du skal kalle ham Jesus, Yeshua, som betyr Jehova frelser. Han skal være stor og kalles den høyeste sønn, og Gud Herren skal gi ham hans far Davids trone. Ser du, Jesus kom for å overta et kongedømme, det var Davids kongedømme. Det var et lokalt kongedømme som var i Israel. Davids trone var ikke over hele verden. Davids trone var en trone som hersket over Israels tolvstammige rike på den tiden. Og så står det, og han skal være konge over Jakobs hus evindelig, og det skal ikke være ende på hans kongedømme. Så det som var budskapet, det var at Jesus skulle overta Davids trone, og han skulle være hersker over Jakobs hus. Og hva er Jakobs hus? Jakobs hus er 12 sønner som er det tolvstammige folk. Der skulle han være herre og hersker. Så når det er døperen Johannes som står frem for å berede Jesu komme, så leser vi om han i Lukas 1, vers 15-17, for han skal være stor for Herren, og han skal ikke drikke vin og sterk drikk, og han skal fylles med den hellige ånd like fra mors liv, og han skal omvende mange av Israels barn. Hør nå her, da Jesus kom, forløperen for han, kom for å omvende mange, ikke av verdens folk, men av Israels barn. De kom til Johannes fra hele Judea, Jerusalem, og landskapene der omkring, ikke sant, kom de til Johannes og ble døpt av han i elva Jordan. Der står at han skal omvende mange av Israels barn til Herren deres Gud, og han skal gå i forveien for ham, altså for Jesus, Elias underkraft, for å vende fedres hjerte til barn og ulydige til rettferdighets sinnelag, for å berede Herren et velsikket folk. Hvilke fedres hjerte som skulle vendes til barna, det var det tolvstammige folks fedre. Fedrene, det var jo det tolvstammige folk som var far til de tolvstammene. Deres sinn og hjerte skulle vendes til barna, derfor kom Johannes. Da var det jo gått tusener av år, ikke sant? Det var gått 1700 år, var det ikke det? Siden de kom på avstand, og så er det han, døperen Johannes, kommer. Så er det en oppfyllelse da, av det som vi leser i Malakias 3, og vers 1. Se, jeg sender mitt bud. Der er Malakias ute og profeterer om døperen Johannes og om Jesus. Han profeterer om begge. Så sier han, se, jeg sender mitt bud, og han skal rydde vei for mitt åsyn. Det var døren Johannes. Og brått skal han, altså Jesus, komme til sitt tempel, Herren som dere søker, paktens engel som dere stunder etter. Se han kommer, sier Herren, herskarnes Gud. Paktens engel, eller det som andre oversettelser sier, paktens budbringer. Det var Jesus som var paktens budbringer, og hvem gjaldt den pakten? Den gjaldt ikke hele verden. Han sier, vet du, i Jeremias, er det ikke 33 eller 32, så sier han, se, dager kommer, sier Herren, der jeg skal opprette en ny pakt med Israels hus.
en ny pakt med Israels hus. Og paktens budbringer, det var Jesus. Og den som bana vei for Jesus, det var døberen Johannes. Og hva skulle han? Han skulle berede et velsikket folk for Jehova. Jehova kom nemlig i Jesus. Så det er det som vi leser der. Malakias 4, vers 5-6. Se, jeg sender dere Elias. Jeg sender dere Elias. Jeg sender ikke til verden. Jeg sender dere, sier han til Israels folk. Elias, profeten før Herrens dag, kommer den store og forferdelige, og han skal vende fedrenes hjerte barn og barnas hjerte deres fedre, så jeg ikke skal komme og slå landet med barn. Her ser du at det var den tjenesten Johannes hadde, å berede grunnen for Jesus ved å føre barna på den tiden, altså slektene som levde på Johannes og Jesu tid, føre deres hjerter tilbake til den måten fedrene tenkte på og handlet på. Jesus var klar over at jødefolket kom til å forkaste han som konge. Han var klar over at riket for Israel ville ikke bli opprettet, men han måtte, for å oppfylle profesiene, komme til Israel med det tilbudet. De måtte selv forkaste det. Han kunne jo bare gått hen med det samme han begynte, samme dagen som han kom og begynte sin tjeneste, så kunne han bare gått hen og sagt, kan det ikke like godt få spikret sammen det korset og få hengt meg opp, for det kommer det til å bli i alle fall. Det kunne han jo, det visste Jesus. Det visste han at han kom til å dø på et kors. Det visste han. Han kunne Isaias 53 såpass. Det var jo han som hadde diktert det. Så han kunne jo dette, og visste det. Allikevel så måtte 3,5–2,40 måneder måtte han komme tilbud om riket til Israel. Jeg vil gjerne at jeg skal få tag i det, for det er en veldig viktig ting som dessverre så mange ikke ser. Fordi at vår teologiske verden har vært gjennomsyret av noe som kalles erstatningsteologien. Og det slår inn på dette punktet her. Jesus visste, rike for Israel vil ikke komme nå mens jeg er her. Ikke sant? Vil ikke komme mens jeg er her. Så det visste han veldig godt. Derfor så kom han også nå da som den lidende Messias, som profetene glimte vi så. De så han som trådte vinpersen alene. De så han som var såret for overtredelse og knust for omkjennet. Saffen ble lagt barn. De så han, ikke sant? De så han som David så i salme 22, som hang og ble spikret på et tre, og som ropte, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? De delte mine klær og kastet loddet min kjortel, og så videre, og så videre. Han hang der i all sin smerte. Det så de glimtevis, men de skjønte ikke så mye av det selvsagt. Nå, vi leser i om Jesus i denne tjenesten som han hadde, som den konge som ble tilbudt israelittene i rike for Israel. I Guds rike, så står det, det er som kalles Guds rike kommet ned. Det var det første døberen Johannes sa, omvendere for Guds rike kommet ned. Det var det første som Jesus sa, omvendere for Guds rike kommet ned. Det var det første Peter sa på pinsa, omvendere for Guds rike kommet ned. Altså, det var et tilbud om rike for Israel. Han sa ikke Guds verdens rike kommet ned. Men la meg bare kaste inn en liten parentes der. Ikke for å opponere mot noen som har et annet syn på det enn det jeg har, men jeg vil gjerne gjøre rede for enda en gang at Fader vår er ikke noen bønn som overhovedet gjelder vår tid. Det gjelder ikke vår tid. Når han sier, Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn, komme ditt rike. Komme ditt rike. Ikke sant? Se din vilje på jorden like som den skjer i himmelen. Det rike har aldri kommet enda. Det kommer i tusenårsriket. Når han sier, komme ditt rike. Men var ikke det kommet når Jesus kom da? Nei, komme, det er den grammatikalske futuren for komme, komme ditt rike. Se din vilje. Ikke se din vilje i Jonnes liv og i Våkers liv. Det er ikke det han sier, se din vilje i hennes og hans liv. Men se din vilje over hele jorden. Sånn som det ser i himmelen. Se din vilje, liksom i himmelen, så og i Nardos-menigheten, når så på jorden. Forstår du? Det er en tusenårsrikesbønn. Det er en tusenårsrikesbønn som ble flettet inn i Jesu budskap for, som har med rike for Israel å gjøre. Da kom det. Jesus forkynte rike for Israel, og da hørte helbredelse med. Til forkynnelsen av riket var helbredelse en meget viktig bestanddel.
Og jeg bare siterer 2-3 vers, Matteus 4, 23-24. Jesus gikk omkring i hele Galilea og lærte folk i deres synagoger, og hør, og forkynte evangeliet om rike, og helbredet all sykdom og all skrøbelighet med folket, og ryktet om ham kom ut i hele Syria, og de førte til ham alle dem som hadde ondt og led av forskjellige slags sykdom og plager, både besatt og månesyk og verkbrudene, og han helbredet dem. Han helbredet absolutt alle, rubel og bit. Fordi han forkynte rike for Israel og helbredet. Det hørte med til hovedidentiteten til dette riket. Så sier han i Matteus 12, vers 28, så er det Jesus driver ut, og de kommer og sier at det var ved Beelzebuls navn han driver ut under. Så sier han, men er det ved Guds ånd jeg driver de under ånder ut? Da er jo Guds rike kommet til dere. Da er jo Guds rike kommet til dere. Ja. Ingen av de i den gamle pakten, og ingen av apostlene hadde nådegaver til å helbrede. Hvis man snakker om nådegaver til å helbrede, skal bare så vidt komme inn på det etterpå, så er det ingen av dem som hadde nådegaver til å helbrede. Ingen av de gamle testamentlige, som også bar for syke, sånn som Elias, som bar for når Aman dukket seg i Jordan, det var ingen av de som hadde åndens nådegaver til helbredelse. De kommer vi brukt mye tid på, men, og de helbreder heller ikke i kraft av det fullbrakte verk på Golgata, det har vi vært inne på før, for det var jo lenge før Golgata. I Lukas 10 og vers 8-9, hvor dere kommer inn, sier Jesus til sin disiple, og da sender han ut 2 og 2, 70 stykker blir sendt ut 2 og 2, så vidt jeg kan forstå det, 35 team, så sender han dem ut 2 og 2, og så sier han, hvor dere kommer inn i en by, og de tar imot dere, der skal dere ete hva dere setter, hva de setter frem for dere, og hør, og helbred de syke som er der, og si til dem, Guds rike er kommet nær til dere. Helbred de syke. Ja, men må du ikke først preke en hel masse og se om de har tro til å bli helbredet? Må du ikke holde på med det som vi holder på med? Nei, han sier, forkynn Guds rike, helbred de syke. Helbred de syke, og forkynn at Guds rike kom ned. Helbred de syke, og når alle de syke i byen er blitt helbredet, ikke en syk enn er igjen, så kan du forkynne at det skjer fordi Guds rike er kommet. Guds rike er kommet. I Lukas 9, og vers 1-2, og han kalte de 12 sammen og ga dem makt og myndighet over alle de onde ånder og til å helbrede sykdommer, og han sendte dem ut for å forkynne Guds rike og helbrede syke. Forkynne Guds rike og helbrede syke. Det gikk som hånd i hanske. Det ene var helt 100% nødvendig for at det andre budskapet skulle bli tatt imot. Matteus 15, 24, som jeg har sett allerede, Jesus svarte, jeg er ikke utsendt til andre enn de fortapte få av Israels hus. Og i Matteus 10, 5, så gir Jesus videre den beskjeden til sine egne apostler, for at de skal vite at det er Israel som skal ha dette budskapet. Evangeliet som dere er utsendt til å forkynne er ikke til hedningfolkene, men det er kun til Israel. Derfor sa han i Matteus 10 og vers 5, disse 12 sendte Jesus ut og bød dem, gå ikke ut på veien til hedningene, og gå ikke inn i noen av samaritanernes byer, men gå heller til de fortapte fora Israels hus, og når dere går over sted, da forkynn dette budskapet. Himlenes rike er kommet nær, helbred syke, oppvekt øde, renspedalske drivet under, for intet hadde fått det, og for intet skal dere gi det. Ser du? Helbred syke, forkynn at himlenes rike kommer ned. Han sa, når du kommer inn i en by, helbred alle syke. Og når du helbreder alle syke, så forkynn at himlenes rike er kommet ned. Ville Jesus ha sagt i dag, hvis han skulle ha forkynt evangeliet i dag, gå ikke ut på veien til hedningene, gå ikke til Samaria. Da var jo Philip på ville veier når han gikk til Samaria og opplevde vekkelsen. Da var jo de på ville veier, Paulus og alle de andre som reiste ut i all verden og forkynte evangeliet. På denne tiden var evangeliet og budskap og helbredelse strengt begrenset til det tolvstammige folk i Israel. Det var de som skulle ha budskapet om Guds rike, rike for Israel. Det er jo det apostelen sier senere i apostelens gjerninger. Gjenreiser du på den tid rike for Israel. De visste at Guds rike, det er rike for Israel. Det var helt utenkelig at noen andre skulle ha det. Og når Johannes døperen er i tvil om at Jesus var virkelig Messias, er du den Messias som skal komme som Gud selv kommer og gjenreiser, eller oppretter rike, rike for Israel, er du den Messias, Gud selv i menneskeskikkelse som skal komme, så sier Jesus i Matteus 11, vers 4-6, Jesus svarte seg til dem, gå bort og fortell Johannes det som dere ser og hører, blinde ser og halte går, spedalske renses døve og dødeste opp, og evangeliet forkynnes for fattige, og salig er den som ikke tar anstøt. Det var akkurat nøyaktig det som
som står i Esaias når det gjelder riket som skulle komme, Messias, kongen skulle komme, så var det akkurat det som skulle skje. Så han bare stadfester det som profetene hadde sagt. De fire evangeliene og de første kapitlene av Apostlenes gjerninger er forkynnelsen av riket for Israel. Det var Paulus som var den første som kom med et budskap som gikk på utsiden av grensene for Israel. Han var den første. Og i Kolossensbrevet 1, og vers 24-26, så sier han, «Nu gleder jeg meg over mine lidelser for dere, og utfyller i mitt kjød det som enda fattes i Kristi lidelse for hans lege som er menigheten. Hvis kjenner jeg blitt den gudsholdning som er meg gitt blant dere, det vil si å fullføre Guds ord.» Fullføre Guds ord. «Det er en hemmelighet som har vært skjult fra alle tider som slekter oss opphav, men nu er blitt åpenbart for hans hellige.» Det Paulus sier i Efesbrevet første kapittel om en husholdning i tidenes fylde. En husholdning i tidenes fylde, at han atter skulle samle alt til etter Kristus, det som er himmelen og det som er på jorden. Det er en husholdning som Paulus sier, den er meg betrodd. Og derfor sier han i Efesbrevet 3 og vers 1-11, «Derfor bøyer jeg mine knær, jeg, Paulus Kristi, Jesu fange for deres skyld, dere hedninger, om dere ellers har hørt om husholdningen om den Guds nåde som er gitt for dere, at han ved åpenbaring har kun gjort meg hemmeligheten, så det som jeg ovenfor har skrevet med få ord, for at dere når dere leser det, kan kjenne min innsikt i Kristi hemmelighet, som i de forrige tidseldre ikke er blitt forkynt, kun gjort for menneskens barn.» Ja, men forkynte ikke Jesus da? Han forkynte jo evangeliet. Nei, han forkynte ikke det evangeliet. Han forkynte ikke det evangeliet. Paulus sier, jeg er den første som noen gang i menneskenes historie har forkynt det. Du ser det her klart, ikke sant? Således som det nå er åpenbart for hans hellige apostler og profeter i ånden, at hedningen er medarvinger og hører med til egen har del med løftet i Kristus Jesus i evangeliet. Hvis tjener jeg blitt etter en Guds nådes gave som er gitt ved virksomheten hans makt, meg den aller ringeste av alle hellige ved denne nåde gitt å forkynne hedning i evangeliet om Kristi uransagelig rikdom og opplyse alle om hvordan husholdningen er med den hemmelighet som har vært skjult fra evige tider i Gud, som har skapt alt. For at Guds mangfoldige visdom nå ved menigheten skulle bli kunngjort for makten og myndigheten i himmel, i himmelen, og så videre. Jesus visste at riket skulle tas fra jødene. Han sa det. Han sa det til dem. Og de ble jo rasende når han kunne si noe sånt. Han sier til Matteus 21:43, «Derfor sier jeg dere, riket skal tas fra dere, og gis til et folk som bærer deres frukter. Riket skal tas.» Han sa enda til de øverste lederne i datidens rike for Israel, han sier, vet du, i det riket som jeg skal opprette, sier han, der kommer horer og toldere inn før dere. Toldere og skjøker kommer før inn i Guds rike enn dere, sier han til de stolte fariseer og skriftlærde. Apostlenes gjerninger 10, vers 45, da er Peter i Cornelius' hus, den første hedning i familien, som vi leser om egentlig, som tok ved troen. Og alle de troende av omskjærelsen som var kommet da til Cornelius' hus sammen med Peter, ble forferdet over at den hellige ånds gave også var blitt utgitt over hedningene. Ser du? De var forferdet. De skjønte ikke, er det et budskap som gjelder noe på utsiden av vårt folk? Jesus hadde ikke sagt det. De første apostlene hadde ikke sagt det. Ikke sant? Så åpenbarer til Peters og alles forskrekkelse, så faller du vet, Peter han strekte seg jo lengre enn lengst. Når han fikk se den duken med alle de krekslige dyra bli firt der foran nesa på. Alle slags makk og kravlende kryp, alle slags firfutter og krypdyr, ormer, padder, hva det måtte være. Alt dette så han. Og enda mer forskrekkende ble han jo når han skjønte at han var en av de der oppe der. At han var en av de som Gud hadde renset, det skal ikke du kalle urent. Du var ikke noe mer, du Peter, du var en storsnutt av padda, en fisker fra Genesere selv, men jeg tok med av deg. Så nå får du gjekke deg litt ned, og så gå inn og preke for de andre småkryper der inne, forstår du? Han skjønte jo det, han strekte seg langt. For så strekte han seg jo langt når han gikk inn til Gavron, han tok jo bolig hos Gavron ved havet, og det lukta det så ille at han måtte opp på taket når han skulle be. Så sånn er nå det. Men jeg tenkte bare si 2-3 ord om helbredelse. For hvis du leser i 1. Korinther 12 og vers 7, så står det åndens åpenbarelse. Da er det tale om de 9 overnaturlige nådegavene i første rekke. Så sier han åndens åpenbarelse gis enhver til det som er ganglig. Nådegavene der i Korintherbrevet kalles åndens åpenbarelse. Åndens åpenbarelse.
altså må, ulike måter som ånden åpenbarer sin, sitt virke og sin tjeneste på. Så sier han at de ulike virkninger av ånden, det har en hensikt, det er til det som er gagnlig. Til det som er gagnlig. Det er et vers som vi kanskje ikke alltid tenker så nøye på når vi leser om Jesus, at Gud står der, salvet Jesus med en hellig ånd og kraft, og han gikk omkring og gjorde vel og helbredet alle som var overveldet av djevelen fordi Gud var med. Har du sett? Han gikk omkring og gjorde vel og helbredet alle som var overveldet av djevelen fordi Gud var med. Så biter vi veldig merke, helbredet alle som var overveldet av djevelen fordi Gud var med. Men han var ikke bare salvet til å helbrede alle de som var overveldet av djevelen, men så han ble salvet og gikk omkring og gjorde vel. Så vi må ha en salvelse som strekker seg litt lengre enn å bare helbrede syke. Den må også, vi må salves til å gjøre det som er vel. Et mye videre spektrum. Men det var ikke akkurat det jeg skulle si. Men åndens åbenbarelse gir seg lær til det som er gangelig. 1. Korinther 12, vers 7. Og i vers 9 står det, om alle nådegaver, så er en annen nådegaver til å helbrede ved den samme ånd. Nådegaver til å helbrede. Altså, så virker ånden frem helbredelse på forskjellige nivåer. I ulike tjenestearter og forskjellige gaver til å helbrede. Og det finner vi mange forskjellige typer av, også i Bibelen. Derfor vil jeg bare ta det som står i slutten av det samme kapittelet, i det 12. kapittelet, 28-30 vers. Hør nå her, Gud og Gud satt i menigheten. Da har han legnet opp og listet opp en katalog over 9 overnaturlige nådegaver. Fra kunnskapstale, visdomstale, tro og prøve ånder og tale med tunger og tydtunger og du vet, og helbredes syke og alt dette her. Han legner opp alt det. Så sier han der på slutten av det samme kapitlet, og Gud satte menigheten, 1. Korinther 12, 28, Gud satte menigheten først noen til å helbrede syke. Så ikke det. Først noen til apostel. Men når du kommer til enkelte, blant annet den type borte i Vennestad, så ser det ut som Gud først satt noen til helbrede syke. Det kommer langt ut i leksa til Gud det. Her står det, først noen til apostler, for det andre profeter, for det tredje lærere. Så kraftige gjerninger. Hva betyr det? Så nådegaver til å helbrede, til å hjelpe, til å styre forskjellige slags tunger, er vel alle apostler, er vel alle profeter, er vel alle lærere, gjør vel alle kraftige gjerninger, har vel alle nådegaver til å helbrede, taler vel alle med tunger, kan vel alle tyde dem. Når Jesus sendte ut sine 70 og siden de 12, og ba dem gå inn i byen og forkynne Guds rike, kom ned og helbrede alle de syke. Alle de syke. Jesus helbrede alle de syke. Apostlene helbrede alle de syke som var i byen. Alle hadde nådegaven til helbrede. Ingen hadde nådegaven, som vi leser i før. Men alle hadde det gaven fra Gud ved Jesu befaling til å helbrede. Den befalingen ble ikke overført til det nytestamentets menighet, kan du se det. Den gjaldt alle som Jesus sendte ut til riket for Israel. Men den gjaldt ikke alle som han sendte ut. Han sier, kan vel alle helbrede? Har vel alle nådegaven til helbrede, sier han. Kan vel alle tale med tunger? Og sånn og videre. Og så sier han det som er meget viktig for oss å få tag i. Han sier, Gud satte med den først noen, først de som skal forkynne. Først noen til apostler. Så noen til profeter. Så noen til lærere. For det kan jeg si, hvis nådegaver til helbrede ikke er underlagt en apostolisk, profetisk læretjeneste, så går det rett vest. Sånn som du ser. Da går det bare rett skjeis med de andre nådegavene. Da kommer tunger og trydninger og profetier ut på løpende bånd. Hvis det ikke er en grunnleggende forkynnelse som lærer hvordan disse nådegavene skal fungere i menigheten, så blir alt bare så hakkende galt. Sånn er det. Så det viser oss en ting, at forkynnelsen er viktig i forhold til nådegavene. I vår tid så er det jo, det er nådegaver, det er bare nådegaver, nådegaver, det er jo ingen som kan forkynne noe som minner om åpenbaring eller grunnleggende sannhet i Bibelen. Man vet jo ingenting. Man kan jo bare dra ut korte ben, man kan jo ikke overhovedet forkynne disse sannhetene som er det grunnleggende for at en menighet skal være en menighet. Ja. Er det ikke merkelig at når du leser de 4 evangeliene, Matteus, Markus, Lukas, Johannes, når du leser de 4 evangeliene,
så er det helbredelse, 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 helbredelse. Når du leser første del av Apostlenes gjerninger, helbredelse, helbredelse, helbredelse. Du, hver side finner du den, så kommer de med den, og så kommer de med den syke, og så kommer de med en blodsyke, og så kommer de med spedals, og så kommer de med ditt, og så kommer de med natt, så kommer de med han med den fagre tempelet, og så kommer de med alle mulige over aftensiden, brakte de alle de syke som var i byen, de ble brakte til Jesus, han helbredet dem alle. Sånn finner du, ikke sant? Og du finner hele tiden alle. Men plutselig når du kommer over i den siden av evangeliet som Paulus ble betrodd, som aldri har vært forkynt for, så finner du ikke det lenger. Du finner en mann som måtte etterlate seg en av sine trofaste venner syk i milet. Du finner en av hans, som han sier om Timoteus, hans sønn, ikke sant? Timoteus, hans sønn, han sier til han, du må drikke litt vin for det der greiene du har i magen. Og sånne ting, ikke sant? Så sier han til menigheten Korinth, det er mange skrøpelige og mange syke blant deg. De kunne ikke bare sendt en av apostlene som helbredet alle de syke uten å spørre om de hadde tro, eller var de en... Tror du, de hadde en veldig tro, de som var i rike for Israel. Tror du alle de syke i alle byene hadde noe mer tro enn du har som sitter her? Og du som sitter her som er syk og mer eller mindre syke, litt skrøpelige hos oss alle? Er det slik at alle de andre hadde sånn en megatro i forhold til oss? Alldeles ikke, men det var en annen presentasjon av evangeliet om rike for Israel og helbrede de syke. Det var inngangsbilletten for oss å komme inn med det budskapet. Paulus sier i 1. Korinterbrev 1, vers 21-22, for ettersom verden ikke ved sin visdom kjente Gud i Guds visdom, var det Guds vilje ved forkynnelsens dårskap og frelse dem som tror, ettersom både jøder krever tegn, og grekere søker visdom. Det var en tid blant jødene, de krevde tegn. De ville ikke tro hvis det ikke var et tegn. Hvilke tegn viser du på dette, sa de? Kan du vise et tegn på dette? Herodes, denne reven, han sa, Herodes vil gjerne se tegn av det. Det dreide seg om tegn, tegn, tegn. Og så sier Paulus at jødene krever tegn. Men grekerne, de er filosofer, de krever det vi har visdom. Men han sier jødene krever tegn. Og så er det at de fant ut mange merkelige ting i den første tid. Hvordan de fant det ut, det vet ikke jeg, for Bibelen forteller ikke om det. Men de fant ut, Apostlenes gjerninger 5, vers 15-16, så står det om alle de syke som kom, så de endog bar de syke ut på gatene, og la dem på senger og benker, for at endog bare skyggen av Peter kunne overskygge noe når han kom forbi. Ja, også fra de omkringliggende byer kom de sammen i mengde til Jerusalem, og førte med seg syke og folk som var plaget av urenånder, og de ble alle helbredet. De fant ut at den mannen Peter, det er noe merkelig. En eller annen, det var ikke Peter som sa, hallo, må dere la inn der opp her i skyggen. Det var en eller annen når Peter gikk gjennom gaden, som antagelig var den første som opptakte det. Der kommer Peter, og så har du sola på den siden av Peter her, og den syke her. Og i det skyggen av Peter feide over den syke, så hopper han opp av rullestolen. Så tenkte jeg, gode Gud, dette må vi se om det virker på andre. Altså et eller annet måte må du, Jesus har jo aldri forkynt det. Ingen har forkynt det før. Men plutselig så oppdager de altså at det er noe merkverdig at Gud kan bruke noe sånn som skyggen av Peter til helbrede syke. Men forstår du, det er jo ikke noe som står i Bibelen at nå må vi begynne å leine opp i Grimstad på den ene siden av gata, alle de syke. Det er noe som liksom skjedde på den tiden. Jødene krefte tegn. Så fant de ut noe annet. De fant ut at Paulus, bare du tar en eller annen lommetørkle, ja, et eller annet svededug da, som han hadde på seg, bærer det til syke, så viker sykdommene ut, og de urene åndene far ut med høye skrik, bare ved å se lommetørkle til Paulus, så får de jo urene. Forstår du? Artige tider og artige møter. Men det som jeg tenker på, at en eller annen må ha opptakt det for første gang, tror du? Kanskje det var en eller annen søster i menigheten som vasket klene til Paulus, til T-skjorten, hva det måtte være. Vasket de. Kanskje hadde hun gikk da, i det hun tok i buksa, eller hva det måtte være, til Paulus, som hadde inn til vask. Plutselig så forsvinner hun gikk da. Ja, men jeg forstår jo, en eller annen må jo opptak det første gang. Det er ikke sånn som Paulus sier. Men de tok det bare, for de skjønte at helbredelse virker. Derfor står det nåde gaver til å helbrede. De virker på så ulik måte. Ikke sant? Men det som jeg bare ønsker å si, det er at når Paulus sier at dette har aldri blitt kunngjort på den måten, derfor så ser du heller aldri noen gang i Paulus virksomhet at han kommer inn i noen by og tømte den for syke.
Han gikk aldri inn hos sykehus og tømte sykehusen. Gikk aldri opp og ned gaten og bar for sykehus. Du finner det. Du finner det til nærmeste sist, da han kom til, etter forlis og kom til Kreta, Malta, var det. Og det Publius Vigfar ble helbredet, og de bar til han de syke som var på øya. Ikke sant? Ellers så leser du bitte lite om storhuset, vanlig kraftgjenning og jord Gud. Men det dreier seg ikke bare om sykehus helbredelse, det dreier seg om mange andre ting. Mange andre ting. At en blind mann kommer inn og går seende ut, en seende mann kommer inn i møtet, Paulus går blind ut. Hvor ligger han kommer blind ut av møtene som seende ut når Guds kraft var det? Kommer han på sånn oppførte det? I møtene? Så, nei da, men jeg bare ønsker å ta det, det som jeg spesielt tenkte på, det var dette med rike for Israel, kontra den nye som aldri noen gang var forkynt, som heller ikke Jesus da forkynte, forstår du? Og som Paulus brever er full av. Og det er det som Peter sier, det er vanskelig å skjønne det greiene som Paulus holder på med. Han sier jo det. Som også var elsket råd, og Paulus skriver i sine brev, og i dem er det noe som er vanskelig å skjønne, og som ubefestede sjeler tolker vrangt til sin egen undergang, som de også gjør med de andre skrifter. Han sier det er noe i det Paulus skriver som er vanskelig å skjønne. For det var ikke helt på linje med det han var opplært i de 3,5 årene med Jesus. Han sier det er vanskelig å skjønne. Allikevel så sier han at han anbefaler, jeg leser det, man sier ikke det, han må ikke lese de brevene der. Han anbefaler Paulus skrifter, ikke sant?